Langt inn I den norske fjellheimen, nesten en mil fra Oslo sentrum, ligger ærverdige Bøtta gård. Her har man drevet på tradisjonelt vis I tusenvis av år, med hester, hvite kyr, sorte får og den. Men nå skal det også flytte 7 kjendiser inn på gården. Vi skal se nesa mi inn I Bøtta! Jeg håper så jævlig leger tar på alt. Jeg finner masse indre glede I å jukse. Jeg ikke faen meg! Se hvor mye han dupper. Det klart. For garn. De 7 kjendisene som har sagt seg villige til å stille opp som småbønder I garn 2020 Rapper Linda Vidala. Komiker Siri Kristiansen. Kalle Hellevang Larsen fra Raske Menn. Har du grevla? Har du skrøva? Har du dongla? Bær I røva! The Fox-brødrene Vegard og Bård Ylvisåker. Alexander Setestøl fra Paradise Hotel. Og selvfølgelig... Svein klarte å tylle seg 19 shots I løpet av fotballkampen. Charter Svein. Hei. Hei, hei. Ja, kjære småbønder. Velkommen til Bøtta gård, der gamle dager rår. Dere har sagt ja til å være her I 10 uker, og I løpet av de 10 ukene så skal dere bli testet I forskjellige oppdrag og konkurranser. I løpet av disse oppdragene og konkurransene så kan dere samle inn gullbøtter, og de gullbøttene kan bli meget hendige I en finale. Den som vinner finalen stikker av med den fantastiske premien. Det spørsmål? Hva premien? Jeg jobber med det. Det blir bra. Vi har ingen tid å miste, sa de I gamle dager. Dere skal snart I gang med deres første oppdrag. Oppdragene på garn ledes av den som har blitt utnevnt til oppdragsbaron. Dersom oppdraget godkjennes, vil oppdragsbaronen få 2 gullbøtter. En til seg selv, og en som skal deles ut til den hen mener fortjener den. Da det på tide å velge den første oppdragsbaronen. Si et tall mellom 1 og 100. 76. 63. 66. 6. 9. 77. 78. Det var om å gjøre å si det høyeste tallet. Yes! Siri Kristiansen, du den første baronen. Nå skal vi sette I gang med det første oppdraget deres. Følg etter meg. Jeg tror det var det laveste. Jeg tenkte det laveste. Altså, forventninger har jeg jo selvfølgelig alltid når jeg skal på nye ting, og spesielt så det gøy å møte nye mennesker og bo så tett som vi skal nå. Så det klart det regner med at det kommer noen øvelser som jeg også må utfordres på, ja, sikkert veldig mange forskjellige plan. Velkommen til første oppdrag. Takk. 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 Bøtta gård jo en gård med lange tradisjoner, og som alle andre gårder så har også Bøtta gård sitt eget våpenskjold. Det ser sånn ut. Det fjell. Fisk, tre og bøtte, helt vanlig. Og dessverre så har dette våpenskjoldet knukket I 2. Dessverre har dette våpenskjoldet fått en rift. Sånn. Så dere må lage et nytt våpenskjold. Og det dere skal bruke naturens egen brunmaling, nemlig avføring fra dyr. Ja. Og da det bare å sette I gang. Å få sånn lederoppdrag liksom todelt for meg. Jeg liker det, samtidig som jeg vet at jeg kan ikke gå helt inn I den oppgaven, fordi da kan jeg finne på å bli litt ufyselig. Vi har 2 valg. Enten å forme de tegningene med bæsj, eller smøre hele plata med bæsj, og så skjære ut tegningene med en pinne. Ja! Det må være lettere. Blir ikke det finere? Så vi må hente masse bæsj og smøre inn hele den, så den blir helt brun. Men jeg har ikke helt skjønt den. Skal vi tegne det? Ja, med bæsj. Med bæsj. Skal vi tegne fisken også? Ja. Nei, alt unntatt fisken. Alt unntatt fisken! Ja, tegne alt. Ja. Det noen som flinke til å tegne? Nei. Jeg gikk på tegning, form og farge I 2 måneder, så jeg har byttet linje. Ja, det perfekt. Ja, det perfekt. Ja. Ja. Jeg synes det ekstra gøy å se på Alexandra som har meldt seg på Paradise. Og tenkt at nå begynner eventyret. Se på henne! Se på henne! Fy faen! Kom igjen, da. Yes!
Jeg synes bæsj egentlig etter hvert lukter ganske godt. Og det er naturlig, på en måte. Jeg tenkte at jeg skal gjøre noe for laget, og føler vel kanskje også at, kanskje at Siri legger merke til det. At du offrer mye, da. Se på dette her! Nå har vi jo en! Se på dama! Men vi skal ikke ha dame, vi skal ha våpenskjold. Småbøndene er godt i gang med oppdraget, og kan bruke litt tid på å bli kjent på bøtta, der de skal bo de neste 10 ukene. Au, faen, altså! Jeg håper jo det at under dette oppholdet her skal vi bli en sånn sammensveiset gjeng. Og så håper jeg jo å lære litt gjennom gårdsdrift og sånt da. Og overleve på gammelt vis. Dette her da, ikke det skvallerkåla? Jo. Kom, kom, mine småbønder. Kom og møt meg her oppe. Det er tid for konkurranse. Konkurranse er noe helt annet enn oppdrag. I oppdrag jobber småbøndene sammen, mens i konkurransene konkurrerer de mot hverandre. Og vinneren av konkurransene får en gullbøtte. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, småbønder. I gamle dager så var livet til bonden noe helt annet enn det slaraffenlivet bøndene lever i dag. Etter lange dager i tistelåkeren så var bondens føtter såre, ømme og fulle av væske som tøt ut. Det eneste som fikk dem gjennom dagene, det var det iskalde fotbøttebadet de tok seg på kvelden med en avis, så vannet kunne pleie de ømme føttene. Dere skal nå få utdelt hver deres fotbøtte. Slapp av etter en lang dag. Og den som klarer å slappe av lengst, den vinner. Du ser nervøs ut, Vegard. Har du fått kalde føtter allerede? Nei, jeg skjønner jo. Hende bare. Ja. Den første konkurransen på garden er altså føtter i bøtter. Småbøndene har fått hver sin bøtte med isvann, og den som klarer å holde føttene i bøtten lengst, vinner. Vær så god. Putt føttene i bøttene. Husk at gullbøtten venter den som vinner. Den blir meget kjekk å ha i en finale. Det er ikke noe ting! Ett minutt har gått. Fy faen, helvete! Der er Alexander ute. Rett før vi begynte, så sa Kalle det at han hadde beina i iskaldt vann før, og da fikk han lavt blodtrykk, og jeg følte han skulle besvime, så tenkte jeg, jeg skal faen ikke besvime her nå, så da jeg tar det ut tidlig. Jeg sa jo rett før at det er en fare for blodtrykksfall, og jeg så på han at han ble ganske skremt av det. Så jeg tror han fikk litt panikk, rett og slett, og ga seg lenge før han måtte. Siri er oppe. Da er det 4 igjen. Å, hermerud. Ja, dere begynner å bli kalde nå, Svein. Det er jo sykt, dette her. Ja, dere begynner å bli Svein nå, Kalle. Nei, takk! Da er det bare 2 igjen her. Det er Svein og Vegard. Svein, du kommer ikke til å vinne den konkurransen her, altså. Tror du ikke det? Hvorfor ikke? Jeg er bare realistisk på at den her tar du ikke. Ja, dette er jo et reality-øyeblikk. Å, herre! Er du ute, Svein? Ja, tapp. Ja. Svein er ute, og det betyr Vegard, du har vunnet føtter i bøtter. Jeg sa du ikke kom til å vinne. Vegard, du har fått din aller første gullbøtte her i garn. Tusen takk. Gratulerer, Vegard. Vegard er jo en, jeg har jo skjønt at han er vanskelig å gjøre noe med i konkurranser. Han er sånn som vinner veldig mye. Han kan så jækla mye. Og det forundret meg jo ikke at han var den som satt igjen til slutt. Da. Det var digg med en gullbøtte. Jeg hadde vært så glad for en gullbøtte før mitt liv. Vegard har vunnet den første konkurransen, og dermed fått garns aller første gullbøtte.